vet hvem som jeg har lyst til å være i Squid Game, men jeg vet også hvem jeg er. Ja, jeg vet begge de to. Dagens kommentar kommer ifra Iselin. Tusen takk for at du ser på videoene mine, og tusen takk for at du likte rumpevasen min like mye som jeg gjorde. Hvis du har lyst til å bli neste ukes kommentar, så er det bare å abonnere på min kanal og kommentere på denne videoen. Lykke til! Jeg har veldig lyst til å vise dere hvordan jeg gjør min blowout på håret mitt. Bare at nå er det helt tørt, og jeg vasket det i går. Som dere ser, det her er mitt naturlige hår. Jeg er jo veldig opptatt av jeg skal lukte godt, og det forteller jeg veldig ofte om. Og jeg tror grunnen til at det er et sånt indre dilemma for meg, er at jeg synes at jeg ser veldig møkkete ut, og jeg tror at håret er en av grunnene til at jeg føler meg sånn. Fordi at håret mitt er bustete, og når jeg børster det, så står det litt mer ut, og så vet jeg ikke helt hvordan jeg skal behandle det. I det siste så har jeg brukt mye mer tid på håret mitt, og få det til å se ordentlig ut, fordi at da føler jeg at hele meg får den mer rene looken. Det som man trenger er en hårføner og en rettetang. Så trenger du hårruller, og så har jeg sånne klemmer. Jeg bruker den her til å føne ut. Det er en wet brush, så jeg bare maler hårbørste for å børste gjennom. Det første som jeg skal starte med er bare å børste gjennom håret mitt. Og det eneste jeg skal gjøre nå er å bare rette ut alt håret mitt. Hvis du har rett hår fra før, så trenger du ikke å gjøre dette, men det er bare som sagt, siden håret mitt er tørt nå og krøllene på en måte har formet seg, da er håret mitt helt rett. Og jeg bruker tørrshampoo bare for å få vekk det fete håret. Da er vi klare for neste steg, som er å lage disse rullene. Velger jeg bare en seksjon her, så skal jeg bare føne oppover og rulle børsten bakover imens jeg føner. Etter jeg har gjort det et par ganger, så tar jeg bare hårrullen, og så ruller jeg den ned. Pass på at endene er pent rullet inn. Så bruker jeg klippet. Og da har vi en rull. Nå er det bare to til. Jeg skal ha en i hver. I denne videoen er jeg også så heldig å ha fått tilsendt noen plagg fra Mad Lady. Jeg er så imponert og fornøyd med plaggene som jeg har fått derifra fra før. De har nå en stor lagerrensning på siden deres med helt syke priser. Hvis du bruker koden Cornelia20, så får du 20% av siden deres. Koden gjelder til den 17. oktober, så vær raske. Jeg skal nå vise dere hva jeg har plukket ut fra Mad Lady, og jeg gleder meg så sykt. Det ser veldig, veldig lovende ut, som alltid. Så her er det første antrekket, og jeg er så sinnssykt fornøyd. T-skjorten er tynn og luftig, så t-skjorten legger seg fint på kroppen din og din kroppsfasong. Og altså, se på disse nydelige buksene! Altså, de er så sinnssykt fine. Jeg har aldri hatt sånne jeans i den lyse fargen her før, men jeg synes at de ser så kule ut på andre jenter, men jeg har vært litt usikker på om jeg kler typ sånn her stil, men jeg synes det ser så fint ut sammen. Jeg elsker de. Den t-skjorten har jeg i størrelse large, for jeg ville at den skulle gå litt ekstra langt ned. Og buksen er i størrelsen 38, og når jeg tar den på meg, så er den ganske stram. Men de vider seg ut etter å kunne bruke de en gang. Så hvis de er litt stramme første gang du prøver den, så ville jeg prøvd å holde meg til den størrelsen, for den blir litt større. Så bestilte jeg også denne mintfargede college-genseren. Sånne gensere her er jo så sykt trendy, og spesielt i disse fargene. Jeg synes bare, det her er så
stilrent og klassisk og kult. Innsiden er så sykt mykt. Denne bestilte jeg i størrelsen medium. Mitt neste antrekk er helt grått, og jeg må bare si at disse buksene er de mest komfortable buksene jeg noen gang har eid. Og disse er også i en størrelse 38. De er super stretchy. De sitter så fint på rumpe. Jeg har aldri eid grå bukser før. Og så denne grå genseren som passer selvfølgelig kjempefint til de grå buksene. Og jeg liker også å ha sånne gensere litt rullet opp. Og til og med kanskje i en strikk bak. Her bestilte jeg i størrelsen medium. Og denne er også helt sykt komfortabel på. Denne fine brune T-skjorten. Jeg elsker at det er knyting på sidene. Jeg har funnet ut at brun er fargen min. Jeg ser veldig fin ut i brun, om jeg må si det selv. Denne kjøpte jeg i medium. Her er en sånn basic piece som jeg føler at alle burde ha. Så jeg likte denne veldig godt. Her er uten tvil min favoritt av hele haulen i dag. Det er en oversized genser i fargen gul med smileys på. Og denne kjøpte jeg i extra large, som dere kan se. Den er veldig, veldig lang. Men jeg synes altså, denne her er så sinnssykt kul, og den satt akkurat sånn som jeg ville. Jeg elsker denne. Det var alt som jeg handlet på Mad Lady denne gangen. Husk å bruke koden Cornelia20 hvis du er interessert i noe av dette. Denne vloggen her er all over the place. Nå er det neste dag. Dere ser at jeg ikke har på meg sminke, men rullene gir på ny. Vi er en av de veldig mange som har sett på Squid Game, og jeg vet i hvert fall at jeg er veldig, veldig glad i det. Jeg synes at det var veldig, veldig morsomt. Vi skal derfor prøve å lage disse kakene som de har i episode 3, vil jeg si. Jeg ser også at de norske bruker bakepulver i stedet for natron, fordi baking soda er faktisk ikke bakepulver. Baking powder er bakepulver. Baking soda er natron. For jeg husker at det her er sånn knekk som man pleide å lage før i barnehagen og sånn. Eller kanskje ikke barnehagen. Det skjedde absolutt ingenting, så jeg måtte bare skru opp til full guffe på varmen. Og nå smelter det så fort som bare det. Da er alle klumpene borte, og jeg skal ta opp i litt av den natron. Det blir sånn kul farge! Å nei, det her er alt for store! Å no! Da må vi til plan B! Å nei! Ok, da tar vi glass i stedet da. Jeg lurer på om dette glasset kommer til å sprekke hvis jeg gjør det. Så å si da. Og den siste funker best. Så hva har vi lært av det? Jeg tror jeg skal prøve en gang til. Og så må jeg vente litt lenger før jeg setter på glasset. Oh my god, se så lett de her er å løfte. Der er vi enda finere enn de på filmen. Velkommen tilbake igjen til Squid Game 2021 med Bjarne og Cornelis. Dagens deltaker er... Hvem er det du er på Squid Game? Jeg snakker. Ok, sorry.
Hvem er det du er i Squid Game? Jeg er han gamle. Jeg vet hvem som jeg har lyst til å være i Squid Game, men jeg vet også hvem jeg er. Jeg vet begge de to. Jeg har veldig lyst til å være hun hotte med kort hår som er sur. Det er jeg selvfølgelig ikke. Du skal se på meg. Jeg er the crazy lady. Som røyker, som gjemmer lighter i fitten. Forresten, spoiler alert. Vi kommer sikkert til å slippe noen her og der. Slipper noen F-bombs. Bjarte, du skal få velge om du vil beholde din, eller om du vil bytte. Den? Ja. Jeg må finne en timer. Ok, vi tar på timer på 10 minutter, og vi får ikke lov til å åpne den her før timeren har startet. Hesa, tida kommer da. Det her er helt umulig. Du går rett i spikk. Jeg går for en forsikt der vi tar litt og litt. Skal jeg prøve å bare knekke nå? Au! Nei! I'm dead! I'm also dead! Hvor lenge holdt vi? Vi varte i 2 minutter. Vi skal gå ut og gå ut sammen! Det smakte jeg for vondt. Mm, jeg synes det var så gode. Det er som en intervju en sugaraholic. Kommenter og abonner hvis du har lyst til å bli neste ukes kommentar. Og få shoutout i begynnelsen av en video som er ganske stas. Litt street cred. Jeg har aldri fått det. Nei, men det var hyggelig det. Det var hyggelig mens det varte. Så ha det. Tusen takk for sukkeret. Kommer din video ut i denne uken? Tror du det? Tusen takk for at dere så på videoen. Husk at MadLady har et lagerrensning nå med syke priser, og med koden Cornelia20 så får du enda 20% på siden deres. Sjekk ut linkene i beskrivelsen, og vi ses neste gang. Ha det!